Bente Moxnes hos Lignit, kan du fortelle oss hva tekstkontroll? Jo, jeg kan fortelle mens jeg viser. Tekstkontroll, det foregår på setningsnivå, så du er nødt til å ha i hvert fall et punktum eller utropstegn eller spørsmålstegn i teksten din, sånn at det skal gjenkjennes som en setning. Da. Og tekstkontrollen, sånn som vi har laget den her, da, den gjør to ting. Den sjekker først om det finnes noen feilstavinger, og da må du rette opp den. Og det gjør jeg nå først, så jeg klikker da på ABC-knappen her, som heter kontrollert tekst. Og da sjekker den først, og så finner jeg at ja, det et ord her som er feilstavet, og det nok denne med J-R-N-E. Nå har jeg slått av den røde streken i Word, sånn at Word setter ikke noen røde strek her. Og hvis jeg nå retter det feil ord, det et helt riktig stavet ord, det ordet jeg velger nå, men det feil i sammenhengen. Sånn. Og så sier den at hvordan er feilet, ja, der skal det være en H foran. Og så sier den dette, ja, greit. Og virker skulle ikke ha H. Så. Og så, når jeg da har rettet de siste feilstavet av ordet, så går den opp på setningsnivå. Og så sier den at, nei, her foreslår jeg at du heller skal skrive vil med en L, og så skal du skrive gjerne med G, og så skal du skrive vite uten H. De ordene jeg har i teksten her nå, som jeg har skrevet, de er jo helt riktige norsk bokmålsord. Ikke noe feil med hvert enkelt ord, men i sammenhengen så blir de feil. Og det der tekstkontrollen kommer inn, den ser på sammenhengen. Hvilke ord kan stå på hvilket sted, og da er det da tar vi tak i ord som er forvekselbare med andre ord, noe som vil og vil, en eller på eller annen. Gjerne eller gjerne, G og J først eller H og J først. Vite eller vite med H først. Det vi kaller homofoner, likelydende ord, eller ord som er veldig like hverandre, kanskje ikke helt likelydende når du sier dem. Fot og fort, for eksempel. Mot og bort, sånne ord også. De kan også rettes opp i når de blir brukt feil i setningen. Og så kan jeg klikke på den i setningen. Og da har jeg korrigert da fra den setningen med de ordene som var feil i sammenhengen til de ordene som er riktige i sammenhengen her. I tillegg så tar også tekstkontrollen en del ord som har blitt skrevet hver for seg, sånn som sammensatte ord i norsk da, data, mellomrom, maskin for eksempel, der vil tekstkontrollen foreslå datamaskin i setningen som ett ord. Vi har en ny datamaskin, sånn for eksempel. Hvis jeg nå klikker på ABC-knappen, så vil den foreslå datamaskin i ett ord. I tillegg så tar den også en del og-å-feil, som når du bruker og i stedet for å, og i stedet for å, og så videre. Og det her er jo nyttig fordi at man ser jo ikke at noe har blitt feil. Hvis jeg skriver ordet skal, så er det ingen stavekontroll, bortsett fra Lignit sin stavekontroll, da, som en vanlig stavekontroll sier ikke at det der er et feil ord, for det er ikke et feil ord. Et hardt skal, det finnes på norsk. Likedan ordet skal med en eller annen, det er også riktig, bare sett på ordet i seg selv. Men i sammenhengen, i en setning, i en tekst, så er det viktig at du har brukt skal med en eller skal med to eller annen, avhengig av konteksten og sammenhengen i setningen. Og det er sånne ting i tekstkontrollen ser på.